Noen problemer er der 24 timer i døgnet. Selv om du lukker øynene, selv om du sover. Advokat 24 kan hjelpe deg med utfordringene. Enten du er en privatperson eller representerer en bedrift, kan vi sammen finne nye muligheter og løsninger. Det er lurt å kontakte fagfolk i tide, før ting vokser seg for store. Ta kontakt for en uforpliktende samtale, slik at vi kan kartlegge dine behov.